Kjære alle sammen, veldig fint å være tilbake her på toppmøtet, og tusen takk for helt fantastisk musikk som virkelig kjent i buken. Så tusen hjertelig takk skal du ha. Og tusen takk for muligheten til å si noe om et så viktig tema. Det å sikre gode og forsvarlige helsetjenester til innsatte, det høyt prioritert fra regjeringen. Vi har store planer om hvordan behandlingstilbudet skal utvikles fremover. Det vil vi blant annet legge frem i opptrappingsplan for psykisk helse som kommer nå i juni, og i forebyggings- og behandlingsreformen for rusfeltet som kommer tidlig neste år. Tjenestetilbudet til innsatte i fengsel vil ha en viktig plass i begge disse planene. Psykisk helse det faktisk et av regjeringens viktigste innsatsområder, og derfor så kommer denne opptrappingsplanen for psykisk helse som den andre store planen regjeringen legger frem for å styrke vår felles helsetjeneste. Den første det var folkehelsemeldingen som ble lagt frem før påske. Den har et hovedfokus på det å forebygge uhelse og redusere sosiale helseforskjeller. Den også viktig for å forebygge at folk blir syk og har et stort avtrykk på det vi omtaler som psykisk folkehelse. Å begynne før folk blir syk er en viktig del av arbeidet for å styrke grunnmuren i en bærekraftig offentlig helsetjeneste. Og det det helsepersonellkommisjonen også peker på som en viktig del av den omstillingen vi nå står i. Opptrappingsplanen for psykisk helse den skal omfatte hele befolkningen. Barn, unge, voksne og eldre. Målet at flere skal oppleve god psykisk helse og livskvalitet, og at de som har psykiske helseplager og lidelser skal få god og lett tilgjengelig hjelp. Planen den vil omhandle både det helsefremmende og forebyggende arbeidet, mer tilgjengelig og nær hjelp gjennom gode lavterskeltilbud i kommunene og tilbud til dem som har langvarige og sammensatte utfordringer. Og dette inkluderer innsatte i våre fengsel. Stortingsmeldingen om en forebyggings- og behandlingsreform for rusfeltet kommer tidlig i 2024. Og vårt overordnet mål det å forbedre og styrke innsatsen på det forebyggende og helsefremmende området, samtidig som vi utvikler og forbedrer kvaliteten på behandlings- og oppfølgingstjenestene og for innsatte i fengsel. Vi vet at mange ofte sliter med både psykisk uhelse og rusavhengighet. Og vi må evne å se dette i sammenheng, slik at folk får den hjelpen de trenger. I vår sosialdemokratiske reform så skal vi ta for oss hvordan vi tetter hølene, skaper sammenhenger i pasientforløpet og utvikler tilbudet i kommunene. Vi må få systemene til å fungere bedre sammen, og ikke minst at de henger sammen, for at den enkelte av oss skal få bedre hjelp. Innsatte i fengsel har den samme retten til gode offentlige helsetjenester som alle andre innbyggere. Det kommunen der fengselet ligger som har ansvar for å tilby helse- og omsorgstjenester, men sykehusene våre har ansvaret for å tilby spesialisthelsetjenester. Og så har kriminalomsorgen ansvaret for å legge til rette for at det blir mulig i et samarbeid. Kriminalomsorgen har også en plikt til å ivareta de innsattes helse. Fysiske og psykiske helseskader skal forebygges gjennom gode soningsforhold, og innsatte skal få oppfølging fra helsetjenesten når de har behov for det, på linje med befolkningen for øvrig. Samtidig så vet vi at forekomsten av psykiske lidelser blant innsatte den høyere enn i befolkningen ellers. Det heller ikke uvanlig å ha flere psykiske lidelser samtidig, og ikke minst så det en høy forekomst av ruslidelser. Kvinner de utgjør et klart mindretall av domfelte og innsatte. Samtidig så det flere rapporter som viser og undersøkelser som forteller oss at andelen kvinner med psykiske helseutfordringer markant høyere enn
hos menn. Kvinner skal så langt det mulig gjennomføre fengselsopphold I egne fengsel eller I fengselsavdelinger som tilrettelagt for kvinner. En del innsatte har kompleks og sammensatte psykiske lidelser eller utviklingshemming som må stille større krav til soningsforhold og god faglig oppfølging av de psykiske helseutfordringene. For noen få innsatte så gjør helseutfordringene deltakelse I aktiviteter og fellesskap med andre innsatte det blir vanskelig. Og uten denne type deltakelse så øker også risikoen for den enkelte blir isolert og mulighetene for god rehabilitering svekkes. For noen få innsatte så kommer psykiske lidelser til uttrykk gjennom sterk utagering, selvskading eller I verste fall selvmord. Det vesentlige utfordringer knyttet til hvordan innsattes helse best kan ivaretas under straffegjennomføringen I fengsel. Det gjelder særlig innsatte med alvorlig psykisk lidelse eller utviklingshemming. Det har vært veldig mange medieoppslag de siste ukene om de tragiske hendelsene ved Bredtveit fengsel. Og jeg glad for de tiltakene justisministeren nå har tatt initiativ til for å følge opp sivilombudets anbefalinger. Det viktig å sikre gode tjenester til innsatte kvinner, og det behov for et tett samarbeid fremover om utvikling av tilbudet til våre kvinnelige innsatte. Regjeringen vil derfor om kort tid sette ned et offentlig utvalg som blant annet skal utrede hvordan innsattes I helse, særlig med vekt på alvorlig psykisk sykdom eller utviklingshemming, best kan ivaretas under varetekt, straffegjennomføring I fengsel og ved tilbakeføring til samfunnet. Vi trenger denne kunnskapen for å gjøre de riktige tingene fremover. En viktig oppgave for utvalget det vil være å tydeliggjøre hvilke krav som må stilles til kriminalomsorgen for å forebygge helseskade hos innsatte og ivareta deres helse under varetekt og under straffegjennomføringen. Dette utvalget skal også presisere hva kriminalomsorgen sitt tilretteleggeransvar innebærer I praksis og foreslå eventuelt nødvendige tiltak for å bedre. I tillegg så skal utvalget vurdere hvilke særlige hensyn som må tas til kvinner I forbindelse med varetekt og straffegjennomføring I fengsel, og vurdere også behov for nye tiltak og løsninger som kan bedre psykisk helse blant kvinner. Kjære alle sammen, det viktig at utvalget både peker på hvilke krav som må stilles til kriminalomsorgen for å forebygge helseskader, og samtidig hvilke krav som må stilles til helsetjenesten for å sikre innsatte de tjenestene de både har behov for og krav på linje med alle oss andre. Mitt ansvar å sørge for at pasienter over hele landet, uavhengig av deres livssituasjon eller størrelsen på lommeboka deres, har tilgang til den behandlingen de har behov for og krav på I vår felles helsetjeneste. Jeg åpen for at det kan bety at vi fremover også må ta nye grep for å sørge for at innsatte I fengsel får det tilbudet de trenger. Takk for oppmerksomhet I dag, og lykke til med dette viktige toppmøtet, og lykke til oss alle sammen med viktig arbeid fremover.